hos Telenor på Stockholmveien. Og da er det bare å følge med. Oversatt til norsk, luftball. Der blir Enestorm avblåst for traveling. For en magisk skritt. Vi har dagens tidsskurtall. Det er hyggelig å se at dere som har tatt turen, og antallet dere er i dag, det er 766, og gi dere selv en varm applaus, folkens. Så nå spiller nummer 8, Gary Wallace, holder han seg sin andre feil her. Nummer 5
själv sätter dem i kuben och han heter Jonathan Jones. Och det var JJ's kraftigaste poäng där. Det är rostfajt på spel nummer 31, Ronny Karlsson. Det är Ronnys första fajt. Så på banen som tog de poängen för Central Tigers. Feil går til Central Tigers spiller nummer 11, Jørn Christian Jespersen. Det to skudd til Jørn Holm. Skår nede i midte, utgår nummer 23, Markus Vink. Og inn på Niklas Philip, og vi får litt dans dere fra Arctic Girls. Kom igjen! Og da håper jeg at dere også går med folkens. Det ble et poeng til Gary Wallace. Nummer 31, Ronny Karlsson, hans andre.
Ut går nummer 35, JJ, og vi gir på nummer 44, Anders Stole, og det sånn final. Det noen som har mistet klokka sin, så har vi fått inn en klokke her i sekretariatet. Det en digital klokke, men kan du fortelle hva slags klokke det så... Jeg gir den selvfølgelig tilbake til den som er. Det var en ny feil der på nummer 31, Ronny Carlsen. Går nummer 44 av solen inn på nummer 65, JJ! Det var
var det nesten 2 poeng. Det var 2 poeng, men det var på håret. Frank Nyborg. Nummer 55, JJ, som fikk den feil, og det JJs fjerde feil, og det to skud til Gustav von Mann. Sentrum Tigers spiller nummer 32, Marko Lepovic. Fikk sin...
Det ble ett poeng, dere, til Gary Wallace. Som dere ser, vi gått inne i siste spilleminutt. Så har vi gjort to bytter, og vi har fått inn på... Ja, vi får det etterpå. Det er et halvt minutt igjen.